Det er i bønnemøtet, jeg veldig klar over det, men noen ganger så blir man litt manet til å si litt også. Og i dag er det en sånn dag. Jeg kjente det i går at det er noen ting som skal tales ut. For vi har med en fiende å gjøre, som ikke vil at vi skal komme sammen og lovprise og lovsynge Herren. Og vi har med en fiende å gjøre som overhovedet ikke vil at ordet skal gå ut. Men Gud er større enn det. Så jeg skal bare dele noen tanker og noen skriftsteder før vi skal dele nattverden og gå inn i lovsang og bønn. Romerne 12:11 står det. Vær ikke trege å vise iver. Vær brennende i ånden og tjen Herren. Gled dere i håpet. Vær tålmodig i trengselen og fast utholdende i bønnen. Vers 8 i Romerne 12. Der står det: den som trøster må virkelig trøste. Den som gir må gi med gavmildhet. Den som har lederansvar må lede med iver. Den som viser miskunn må gjøre det med glede. Og det er det der med den iveren som vi trenger så sårt i våre liv, i alt vi gjør i Guds rike, så trenger vi denne iveren etter å, yes, altså, du bare kjenner at du har noe på innsida som går over dette her som hele tiden skal trykke ned. Du skal tjene Herren med iver, og du skal være brennende i ånden, sier Guds ord. Og jeg tenker at vi trenger å ta tilbake denne brannen. Og vi trenger å ta tilbake denne iveren hva gjelder bønn. For det at det ligger et sånn teppe over det her med bønn. Det er helt utrolig, men det er så mye attacker på det der med bønn at vi trenger virkelig å ta det tilbake. Ærefrykt og respekt for faktisk det vi holder på med. For er det en ting som står veldig høyt på Guds agenda, så er det bønn. Mm. Og vi trenger virkelig å ta det tilbake. Virkelig, altså. Jeg bare googlet litt sånn ivrig. Hva er egentlig det? Og så betydelsen av det ordet. Det er et sterkt ønske om å gjøre noe. Å være forventningsfull og interessert. Og det har noe med å ha dette sterke ønsket, denne iveren, denne brannen etter å se Guds rike manifestert iblant oss. Og det skjer igjennom bønnen. Og det har noe med å være forventningsfull. Når vi kommer sammen, så må vi forvente at Herren dukker opp. Hvis vi kommer sammen som en gjeng med potetsekker, vet du, i hver vår sofa og i det hele tatt har null interesse, sorry, Herren dukker ikke opp. Beklager, han lar seg ikke bevege av det, men han lar seg bevege av en iver. Han lar seg bevege av en brann. Han lar seg bevege av tro. Da kommer Herren. Så har vi lyst til å se Guds rike iblant oss. Har vi lyst til å se at Herren beveger seg iblant oss i bønnemøtene, folkens? Kom iver. Vær brennende i ånden. Ha en forventning når du kommer på bønnemøtet. Og tro at akkurat du er den som gjør forskjellen. For det er du faktisk. Akkurat din lovsang, akkurat din bønn, akkurat det løserordet du har, er det som gjør hele forskjellen. Efeserne 3:20 sier: han som er i stand til å gjøre langt mer enn alt det vi ber om eller forstår, etter den kraft som virker i oss. Apostlenes gjerninger 2:42 sier: de holdt hele tiden fast ved apostlenes lære, samfunnet, brødsbrytelsen og bønnene. De holdt urokkelig
skikkelig fast på de tingene der. Og jeg faktisk helt sikker på at I alt dette her også, så var lovsangen, hadde lovsangen en stor plass. Jeg tror det var helt naturlig at når apostlene kom sammen til disse tingene her, så var lovsangen en helt naturlig del I det her. Og det ganske enkelt fordi at lovsang og ordet hører sammen. Lovsang, ordet og bønnen hører sammen. Vi har hatt en tendens til å dele det opp, stykke det opp. Da det lovsang, eller først det bønn, og så det lovsang, og så det Guds ord. Men jeg tror at det meningen at det skal fungere sammen. Det meningen at de her tingene skal flyte iblant oss. Så noen ganger så kommer noe med en lovsang, noe med en salme, noe med en lære, noe med et løserord, og skal disse tingene flyte iblant oss. Men vi har stykket det opp. Derfor så min bønn, og det at dette bønnefellesskapet her, at de tingene skal flyte sammen, og at vi skal bli ett I det. I Jesu navn, for det handler om samarbeid. Apostlenes gjerninger 6:4 der taler de om at ordet og bønnens tjeneste ikke det at jeg har en bønnetjeneste og så det noen andre som har ordets forkynnelse altså tjeneste nei, ordet, bønnen og ordets tjeneste Amen det ikke noe stykkevis Ordet og bønnens tjeneste. Og enhet og samarbeid, det faktisk nøkkelen. Et samstemt sinn og en akkord. Det selve nøkkelen. Det gjennombrudd når vi møtes, det enhet I ånd. Vi må smelte sammen, folkens. Vi kan ikke stå på hver våre tua, og jeg har huet fullt av de tankene også. Det noen borti der som har huet fullt av de tankene, og så sitter det noen bak piano som har de tankene, eller... Nei! Det må være enhet I ånd. Og selv om kanskje noen fungerer bedre I å forkynne ordet, noen virker bedre I lovsangen, eller noen virker bedre I bønnene, så det en greie vi må koble oss på, det den hellige ånd. Og den hellige ånd, han spriker ikke alle retninger. Han samler. Det selve nøkkelen når vi kommer sammen. Apostlenes gjerninger 16. Ved midnatt var Paulus og Silas I bønn, og I lovsanger til Gud. De var I bønn, og de var I lovsanger. Og fangene hørte dem. Plutselig kom det et stort jordskjelv, så fengselets grunnvoller ristet. Straks ble alle dørene åpnet, og alle fangenes lenker ble løst. Den historien der, den talte sånn til meg I dag. Og så ble jeg veldig minnet på dette bildet her. Det Unn Merete du heter? Jeg ble veldig minnet på det bildet her, Unn Merete. Det kan være personlig. Ja, jeg vet bare at Gud talte til meg. Ja. Og sa veldig tydelig at jeg skulle male et bilde med lenker som ble brytet. Ja, amen. Og jeg har mange ting I familien, mange som strever, men det kan også være virig, ja. Jeg tror det. Det var litt rart, for jeg var med vis meg hvis det noe mer, og så sa du det da, så det var litt spesielt. Jeg tror at det noe mer enn bare det som personlig. Jeg tror at det gjelder vår nasjon. Jeg tror det gjelder vår nasjon. Kraften I lovsangen, I bønnene, og det som skjer når vi ivrig og brennende I ånden kobler oss opp I enhet. Altså vi forkynner ut, vi roper ut Guds ord. Vi roper ut frihet for fanger.
mot makter og myndigheter som holder ting bundet I den åndelige verden. Og der nøkkelen. Der nøkkelen, folkens. Når du og jeg frimodig, brennende I ånden, full av den hellige ånd, vi vet hvem vi I Kristus, vi vet hva han har lagt på oss, vi frimodig innenfor tronen, bare på grunn av Jesu blod, ikke for at jeg noe, eller du noe, eller du noe, bare på grunn av Jesu Kristi dyrebare blod, så har han gitt oss autoriteten til å løse og binde. Og når du og jeg ber for nasjonen vår, og vi har den innstillingen I bønnen, da skjer det ting I den åndelige verden. Ikke bare I bønnen, også lovsangen. Dette her hører sammen, alt sammen. Da skjer det her. Snu på kamera. Det frihet for fanger. Vil du holde deg? Ja, det nøkler som blir frigjort, så lenker blir løst. Og det også engler som blir forløst igjennom når vi lovsynger og vi priser Gud og vi ber til ham med kraft og autoritet og bare proklamerer ut Guds ord, så blir engler forløst. Og det de som har nøklene, vet du. Det de som har nøklene, du og jeg har ikke noen nøkler. Vi har blitt gitt autoriteten, men det englene som har nøklene. Så lenge vi ber I enhet. Salme 103,20 sier, lov Herren, dere hans engler, mektige kraft, som gjør etter hans ord, og lyder hans ords røst. Dette vers og flere av salmene, de blir faktisk sunget ut. Salmen noe man synger. Guds ord. Man synger Guds ord. Synger du ut. Proklamerer du ut I åndeverden. Halleluja. Og så skjer det. Salmenes bok en tilbedelse og lovprisning på høyeste nivå. Den også kalt lovprisningens bok og en bønnebok. Men hele nøkkelen samarbeid, enhet, kraft, iver, brann, halleluja, når vi kommer sammen. Og være ivrig I det vi holder på med. Skjønne hva vi driver med. Vi samles jo ikke her for å ta en kopp kaffekopp og ha det hyggelig. Altså hyggelig sammen, vi skal ha det hyggelig også. Men først og fremst vi her for å gjøre en jobb. Vi vi her for å gjøre en jobb I ånden. Og forstå bønnens kraft. La Kristi ord bo rikelig blant dere I all visdom, så dere underviser og formaner hverandre med salmer, lovsanger og åndelige sanger, og ved nåden synger I deres hjerter for Herren. Og så det veldig interessant, for I kapitlet etter, I Kolosserne 4:2, så kommer det. Vær utholdende I bønn. Våk og be med takk til Gud. Det kommer etter hverandre. Da ser vi hvordan alt bare henger I sammen. Og den der med feilen som jeg tør å påstå som har blitt gjort, det at vi stykker det opp så veldig. Og jeg tenker at det I hvert fall jeg, en av de som vil gå I bresjen for å bryte. Fordi at vi trenger enhet iblant oss. Amen. Det var de tankene jeg hadde, og trenger man liksom å prate om dette på hvert eneste bønnemøte? Nei. Men I dag var det nødvendig. Vi trenger ikke å ha sånne veldig sånn på hvert eneste bønnemøte. Nei. Hvis vi kommer sammen og brennende I ånden, og ivrig I det vi gjør, så trenger vi ikke det. Men dette her gjelder ikke bare, så dette her gjelder all over.